Riktig god kveld. Det er mandag, det er ny uke med sommeråpent. Vi holder til på operataket, og som dere ser, vi har fått med oss norske og kinesiske dansere. De er i gang med å varme opp litt her nå, for vi skal få spektakulær dans på taket etter hvert. Og så skal dere få vite hva som er fellesnevneren mellom hallingdans og kung fu. Skal vi gå videre? For nå, skjønner dere, Sverre, skal du se noe jeg tør på at jeg har sett det før, faktisk. Ja. Dansegruppen Frikar, de har jo som visjon å utfordre tyngdekraften, det har vi sett mange ganger. Nå har de vært i Kina i mange uker hos kung fu-munker, og fått inn en forestilling altså, uten noe felles språk og helt på tvers av kulturer. Vi skal få høre mer om prosjektet, men først så skal vi se altså, et lite utdrag av forestillingen her på taket. For en forestilling som er på turné i Norge nå. Og det var altså i Wudang-fjellene de møttes og klarte å sette sammen dette uten å ha noe felles språk. Mens de finner veien bort til sofaen her, så skal vi ta turen til Kina og se hvordan de jobbet sammen. Fantastisk. Velkommen skal dere være, Hallgrim Hansegård og Chuan Bing. Velkommen. Huaying, Huaying. Det er velkommen på kinesisk, det har jeg lært meg nå. Du, Hallgrim, Frikar ble jo for alvor kjent i hele Europa da dere danset med Alexander Rybak i Eurovision Song Contest. Og dere utfordrer hele tiden liksom måter å samarbeide på og sånn. Hva er dette prosjektet her for noe? Denne gangen så var jeg veldig nysgjerrig på hvor langt vi kunne komme med bare kroppsspråk. Ja. Så tenkte jeg at det noe bære utfordringen å ha en vinter på et kung fu-tempel i Kina, ja. Ut av tolk. Ja. Det måtte være bra. Ja. Og ideen da var å... Altså, hadde du en liksom, koreografi du tenkte at dette skal jeg lage en forestilling av, eller hvordan liksom, var prosessen? Nei, du, først og fremst så var jeg der i to måneder for å studere jo-meisteren der. Studere det de gjør i Wudang-fjellet. Og så fikk jeg overta kommandoen på noen av munkene der.
Så har vi først begynt å jobbe med den spennende kung fu-tradisjonen som der. Men så har vi drevet å filme all den type kroppsspråk som oppstår når du jobber sammen uten tolk. Mm. Og da har det kroppsspråket vært en viktig del til forestillingen. Skjønner. Men når du sier vært der i to måneder og studert det de gjør der, hva det? I Wudangfjellet så ja. Har det en helt spesiell form for kung fu, som veldig sånn indre og veldig ornamental og organisk. Du kan kanskje si at den ganske danserisk ja. I forhold til mye av den harde kungfuen som mer kjent på filmen. Og der møtte du Xuan Bing. Ja. Ja, og som du sa nå, der jobbet dere helt uten tolk. Det gjør vi ikke i kveld. Jeg trenger hjelp. Velkommen, Kui. Du får hjelpe meg å oversette. Xuan Bing, hvordan var det å møte Hallgrim første gang? 第一次你碰到Hallgrim是怎么样一个情况?是看到其他国家的 人的话，我就是很少见嘛。 Det var ganske sjeldent at jeg møtte utlendinger. Ja. Og hvordan synes du at han danset? 你觉得他跳舞跳得怎么样? 很好. Veldig bra. Han var bra. Var bra. Good. Ja, bra til å danse. Var han flink til å lære det du skulle lære deg det du skulle gjøre? 他在教你跳或者是做那些你应该做的动作的时候，他教的好不好？ 他教的很好。 Han veldig god til å undervise. veldig god til å undervise. Men var det sånn at du underviste og lagde koreografien foran, eller liksom lekte dere mer frem til dette? Du, det var veldig mye leik. Ja. Det synes jeg viktig at ungdommer i dag har jo alle lyst til å være en del til samtidig. Ja. Samtidig så vi da veldig stolte til tradisjonene våre. Ja. Og det å få uttrykke seg personlig og leike seg frem til uttrykket veldig viktig. Så jeg reiste jo over og var ganske nervøs og hadde en veldig liten plan. Ja, for det høres liksom veldig enkelt ut. Du drar dit, du leker deg frem, smakk, så dere i Norge på turné. Altså, hva var den største utfordringen? Første dagen når jeg hadde fått ta over da, de fire kung fu-munkene og skulle begynne å lede deg. Bare det var ganske stor utfordring. Jeg var vant med utrolig strenge ledere der. Og, så kom det en kjekk kar fra Norge. Han var ikke så streng, kanskje, eller? Jeg må bygge det gradvis ned, slik at du kommer på likeplan. Slik ja. At all den humoren, frekkheten, ja. Alle disse type ting som oppstår gutta imellom, da, ja. Kan komme fram i uttrykket vårt. Ikke sant? Men når du sier kung fu-munker, dette en gutt på 10 år. Ja. Er han kung fu-munk? Han har trenet 6 timer om dagen i 4 år i tempelet der. Ja. Xuan Bing, hvordan dagen din i kung fu-skolen? Zhou Wenbin, 你上这个功夫学校的话，这一整天是怎么安排的呢？ 就是早上要起得很早，中午就练一下就可以了，然后晚上就练得很晚。 Vi må stå opp ganske tidlig, og vi trener litt midt på dagen. Men om kvelden må vi trene ganske mye. Vi trenes til sent på natta. Oi. Og jeg har hørt at drømmen din, Xuan Bing, å bli mester i et tempel. Hvorfor det? Zhou Wenbin, jeg har hørt at drømmen din er å bli mester i et tempel. Hvorfor det? Fordi jeg liker kung fu, så jeg har hørt at drømmen min er 也不想让我学，想让我读书，但是我一定要学，所以我爸妈就把我送到了那里。 Fordi jeg har vært veldig interessert i kung fu siden jeg var liten. Foreldrene mine egentlig ikke hadde lyst, ville ikke at jeg skulle lære kung fu, og de ville gjerne at jeg går på skolen. Men siden jeg insisterte, jeg var veldig interessert i det, så sendte de meg til denne skolen. Ok. Du, dette her jo, hva skal vi si, det jo et kultursamarbeid mellom Norge og Kina. Kanskje ikke så enkelt i våre dager. Hvordan var det å få med denne gjengen til Norge? Først og fremst så var det veldig viktig å bare gjøre prosessen. Vi visste jo ikke før enn det var her i Norge at det virkelig kom til å komme. Det så mange norsk-kinesiske kulturprosjekt som har vært stoppet de ja. Siste par året. Men de fikk visum til slutt? Ja, de ja. Fikk visum og har hatt et kjempefint prosjekt. Og vi har turnert siden festspillen i Bergen og skal videre til Harstad om 2 dager og Otta og Førde Internasjonale Folkemusikkfestivalen. Harstad, Otta. Førde? Ja. Ja, så det jo bare å hive seg rundt og få med disse her.
Jeg må spørre hva du synes om Norge. Jeg nødt til det, Chuan Bing. Chuan Bing, 我最后还得问你一下, 你觉得挪威怎么样? 挪威也很好啊, 很漂亮, 有各种各样的, 房子。 Det veldig fint i Norge. Norge et vakkert land, og det finnes masse forskjellige typer hus. Masse forskjellige typer hus? Hva slags hus har han du lagt merke til da? 你注意到的是什么样子的房子? 什么样的房子你注意到了? 就是... 很多颜色的那种房子. Huset i ulike farver. Ja, men så bra. I Norge har vi hus i mange forskjellige farger. Lykke til videre med turné og alt. Chuan Bing, tje tje. Tje tje. Det betyr takk.